Er hun dopa på oljepenger? Kan hun kritisere sin egen minister? Er det mulig å bære sprikende staur i 4 nye år? Det er tid for utspørring. Den som skal svare er statsminister og Høyre-leder Erna Solberg. Hjertelig velkommen, statsminister Erna Solberg. Takk skal du ha. God morgen. God morgen. Jeg har tatt med boka di. Denne her. Den heter «Mennesker, ikke milliarder». Og i den boka så bruker du et helt kapittel på å skrive om Norge på oljedop. Mm. I flere år har vi sluppet å gjøre viktige og vanskelige valg, men vi kan ikke fortsette slik, skrev du i 2011. Og så ble du statsminister, og på 4 år i regjering har du brukt mer oljepenger enn noen har gjort før deg. Ble det for fristende å prøve det dopet? Vi har jo gjort mange valg, det er jo det vi har blitt kritisert for, fordi vi har modernisert Norge. Vi har gjennomført reformer i samferdselen som gjør at vi bygger veier raskere. Vi har gjort en kommunereform. Vi har gjort mye av det som skal få til at tjenestene blir bedre. Og så har dere brukt rekordmye oljepenger. Ja, fordi vi også har hatt en veldig vanskelig situasjon på arbeidsmarkedet. Vi har tapt mange arbeidsplasser i oljesektoren. Det skyldes at oljeprisen har altså falt med 75% i løpet av den perioden. Det har vært et sjokk mot norsk økonomi, og all økonomisk politikk tilsier en ting. Det er at når du har en nedgangsperiode, så er det lurt å bruke penger. Det er lurt å sørge for at folk er i jobb. Det er lurt for at vi ikke mister næringer og kompetanse og kapasitet til å kunne gjøre, altså bygge opp nye arbeidsplasser etter hvert. Men det du skriver om i denne boka, det er at hvis vi slipper oljepengene løs, vil de ikke skape vekst. Det vil tvert imot være ødeleggende for veksten. Derfor vil Høyre føre en ansvarlig økonomisk politikk, skrev du, og viste til forskjellen mellom dere og FRP. Så har dere altså økt bruken av oljepenger med 60% siden 2013, og da lurer jeg på, er det Fremskrittspartiet som har vært doplangeren i denne regjeringen? Nei, og vi har ligget under den 3%-regelen som vi nå har innført hvert eneste år. Og så er det sånn at det er god økonomisk politikk, og hvert eneste år vi har lagt frem ved vårt statsbudsjett, så har faktisk økonomene sagt at dette er et statsbudsjett godt tilpasset til økonomiske utfordringene men og situasjonen. Men økonomene har også påpekt at dere har brukt fryktelig mye penger, ja, men og en del av de pengene, 20 milliarder ekstra i år, hvert år, har jo også gått til ting som ikke har så mye med vekst, ja. For eksempel og gi bedre forhold for pensjonistene. Ja, og det er noen positive ting som man har gjort for forbedringer i velferden, men hovedgrunnen til at det er en stor vekst i oljepengebruken er at vi har hatt nedgangsperioder i norsk økonomi. Før vi hadde oljepengene, så gikk statsbudsjettet som oftest i underskudd. Jeg satt igjennom, satt på Stortinget allerede i krisen på begynnelsen av 90-tallet, da hadde vi store underskudd på statsbudsjettet, fordi vi skal ta vare på folk i en krise. Og jeg tror vi hadde blitt mye mer kritisert hvis vi ikke hadde satt i gang til takk på Sør-Vestlandet for å sørge for at vi hadde aktivitet i hele en store næringer som bygg og anlegg, som hadde sørget for at flere mennesker hadde gått arbeidsledig. I går så var du på Vestlandet. Jeg bare lurte på, hvor stor del av æren synes du at du kan ta for at det nå at pilene nå peker opp hver igjen? Det er heldigvis sånn at vi har en økonomi som har noen gode sånne mekanismer som slår inn, og partene har vært ansvarlige. Men det er klart at vi har ført en økonomisk politikk som også har bidratt til dette. Det er en vekselvirkning mellom det gode arbeidet som finnes i norsk økonomi. Når kronekursen blir lavere, så stimulerer det noen næringer. Når partene er ansvarlige, så gjør det at konkurransekraften vår blir større. Men vi har brukt mer penger til å stimulere omstillingen i bedrifter. Og når jeg er på Vestlandet, så hører jeg om det, at det har de brukt. De har brukt de pengene som vi har biomidler, forskningsmidler, for å snu til nye markeder, for å skape seg flere ben å stå på. Så vi skal dele på æren. Men når vi har fått veldig mye av kjeften, så må vi også få litt av æren. Ja, nettopp. I 2011 så skrev de om de rødgrønne politikerne som skrøyte av seg selv etter finanskrisen. Underforstått var det altså slik at det var politikernes fortjeneste at vi som nasjon hadde gjort det bra. Jeg merket at jeg ble sint over denne grenseløse norske arrogansen, sa du da. Er det like grenseløst arrogant av deg å ta æren for de konjunkturene
Jeg deler jo den æren. Du har aldri hørt meg si at det er bare regjeringen sin ære. Det hørte Hvorfor mange var det grenseløst arrogant den gangen? Fordi at de sa at Norge var mye dyktigere enn alle andre land gjennom finanskrisen. Vi hadde oljepengene. Vi hadde en høy oljeaktivitet gjennom finanskrisen. Det har vi jo også dokumentert. Det er jo at oljeaktiviteten ble mye mindre rammet av finanskrisen. Det var motoren i norsk økonomi. Derfor gikk det også veldig mye bedre gjennom den, for vi fikk ikke den stoppen som mange andre land fikk. Men det er en del økonomer har kritisert det for, senest nå i helga, er det mange kommentatorer som har vært ute, det er mangel på prioritering, mangel på kutt. Du har på kunna, på grunn av denne nedgangsperioden, gi penger til det meste. Nå er alle enige om at det er slutt. Det står også i din perspektivmelding at fremover så kan man kanskje bare bruke 3-4 milliarder av disse oljepengene. Hva skal du da kutte? Veldig viktig å si at vi har hele tiden sagt at vi må klare å omstille oss. Det er noen ting vi ikke kommer til å ikke bruke så mye penger på som på andre områder. Når vi går til valg på at vi skal løfte beredskapen, politiet, så har vi låst penger til det. Det betyr at det tar en del av handlingsrommet vårt fremover når forsvaret skal bygges opp. Når vi skal ha skolesatsing, helsesatsing, og vi skal sørge for å skape nye jobber, og derfor må ha et lavere skattenivå som stimulerer til det, så betyr det at vi har prioritert disse områdene. Og da er svaret vårt, vi må klare å omstille oss gjennom for eksempel reformer, og det har vi jo gjort. Vi har en reform som pågår hvert eneste år, så kutter vi 0,5% av alle driftsbudsjettene i det offentlige. Det er et pålegg til alle etater om at man skal drive mer effektivt, om at man må finne bedre måter å jobbe på. Så sørger vi altså for den samme perspektivmeldingen som du har lagt fram, at bare det å effektivisere, det er ikke nok. Nei, og derfor betyr det at vi må sørge for at vi må ha flere folk i arbeid. Derfor er det veldig viktig at de tiltakene vi gjør nå fremover understøtter arbeidslinjen. At flere folk kommer ut i arbeid. Og derfor så er jo en av de store tingene vi har lovet til denne valgkampen. Men det er ikke så mange regjeringer som ikke har kuttet i noe som helst. Du må vel si litt om hvor du har tenkt å kutte. Jo, men altså, vi sier at det er ekkelt områder. Du vil heller ikke ta i sykelønnsordningen, som er et av de tiltakene dere skisserer, nemlig å kutte i velferdsordningene. Vi har gjort noen endringer i velferdsordninger i denne perioden. Vi har sørget for å gjøre noen endringer som bidrar til å stimulere arbeidslinjen for å få flere i jobb. Men sykelønnsordningen er en av de ordningene vi har sagt vi ikke skal røre. Fordi vi mener at det vil være urettferdig. De endringene man gjør er vanskelig å få til å være nøytrale mellom folk som er på gulv og folk som har gode stillinger og mer fleksible jobber. Men handlingsrommet som dette, de pengene som dere har til disposisjon, er ikke de allerede brukt opp når dere skal satse mer på forsvar, mer på beredskap, skattelette, alle de tingene som du nå har ramset opp? Men da er det jo så viktig at vi har en politikk for å øke handlingsrommet. Og det er derfor vi gjør moderniseringer, endringer i måten det offentlige drives på. Det er derfor vi investerer i digitalisering og tør å ta ut effekten av digitalisering. Det betyr at vi får færre kontorer som flytter papirer, flere som skal gi tjenester. Og derfor må vi hente mer av aktiviteten i årene fremover på å tørre å ta litt vanskelige valg som dreier seg om å modernisere og endre det måten vi bruker penger på. Og dette er jo noe av det som har vært kritikken mot regjeringen. Men det har jo ikke blitt færre byråkrater heller. Nei, men veksten er betydelig lavere enn under den forrige regjeringen, og veksten på tjenestene... Nei, vi sa aldri det. Det er veldig viktig. Vi sa at vi skulle ta hånd om veksten skulle bli lavere, men vi vet jo for eksempel at vi skal ha flere politifolk, det har vi fått mye mer av. Vi skal ha flere folk som forsker og utvikler sånn at vi får større inntekter til det offentlige fremover. Så det at det blir flere offentlige ansatte, det var jeg helt ærlig på i 2013. Det er flere eldre som trenger hjelp og omsorgen. Så du må stille meg spørsmål om Høyres politikk, ikke om andres partiers politikk. Ok, la oss gå på Høyres politikk. I programmet står det «Alle med skatteevne må betale skatt». Du har også skrevet i boka, for å snakke om den for siste gang, at under din ledelse skal Høyre ikke med i en regjering som aksepterer at folk kan bli nullskattegitere. Er det en garanti du ønsker å gjenta? Ja, hvis du har inntekt, og du har reell inntekt. Men det er klart, vi har mange som ikke betaler skatt i vårt samfunn, fordi de har så lav inntekt at de ikke skal betale skatt. Men de har så lav formue at de ikke betaler skatt. Du planlegger å kutte den delen av formuesskatten som går på arbeidende kapital. Da har SSB og Finansdepartementet funnet ut at det blir mange nye nullskattytere.
Ja, de har sagt at det blir 3900 nullskattytere. De fleste av de er i en situasjon hvor de omtrent ikke har inntekt. Og 600 av de har over 10 millioner i fond. Og derfor har jeg også sagt at vi kommer ikke til å kutte skatten på arbeidende kapital før vi har en ordning som sørger for at folk som har reell inntekt faktisk betaler det. Og det har du sagt i 4 år. Har du funnet den ordningen? Nei, men vi er jo ikke i nærheten av å komme så langt at vi kutter ut arbeidende kapital. Ok, så kanskje det blir ikke noe av? Vi, altså, alle våre skatteløfter har vi vært veldig tydelige på at, at de skal også avpasse i forhold til den økonomiske situasjonen. Det er jo ikke sånn at skatteletter fra Høyre har forrang foran satsing på skole, satsing på samferdsel. Alt det som bidrar til vekstfremmende tiltak i Norge er viktig nettopp for å få jobbene, for å få fremtidsutviklingen for Norge sånn at vi har råd til å løse velferdsoppgavene våre. Ok, Erna Solberg, gjør deg klar for litt korte spørsmål og korte svar. Hvis du får 4 år til, kan vi drikke pils i parken da? Vi vil forsøke å få det til, så må vi ha et flertall i Stortinget. Kan pappapermen bli utvidet igjen til 14 uker? Det er ikke en prioritert oppgave for Høyre. Jeg svarer nei. Det er ikke en prioritert oppgave for Høyre. Beholder du sykelønnsordningen akkurat som den er i dag? Det har du allerede sagt ja til. Ja, 100% dekningen skal vi ha. Kan det bli reformpause de neste 4 årene? Nei, for vi kommer til å trenge å øke handlingsrommet vårt fremover for å skape rom for at vi skal støtte opp under de viktige velferdsoppgavene som skal løses. Kan det på noen som helst måte bli aktuelt å danne en regjering med de blå-grønne, Venstre og KrF uten FrP? Det er mange ulike borgerlige alternativer, men vårt utgangspunkt er at alle 4 partier må være med for å skape et grunnlag for en regjering. Men du utelukker ikke at det kan bli blå-grønt? Det er ingen alternativer, for det, at vi, men det eneste jeg sier som grunnlag, 4 partier må være med på å være grunnlaget for en regjering. Og jeg ønsker at alle 4 skal være med. Det har Høyre gått på valg på. Vi velger ikke vekk noen. Ok, du er jo statsminister, og vi har mye å gå igjennom, så jeg har noen flere kort spørsmål til deg. Her er alternativen ja eller nei. Er det et mål for din regjering å ha Europas strengeste innvandringspolitikk? Nei, men at vi skal ha blant de strengeste er riktig, for vi er blant de beste velferdssamfunnene. Ok. Bør lærere oppfordres til å melde fra om de har elever som drar til hjemlandet på ferie, selv om de har fått oppholdstillatelse i Norge? Ikke lærere, men jeg mener at vi skal melde fra om hvis man vet om folk som reiser tilbake, men lærere har en særskilt stilling i forhold til sine elever. Bør menneskerettighetene til asylsøkere vike for å ivareta sikkerheten til norske folk? Det mener jeg at det er helt unødvendig, for jeg mener vi har et handlingsrom innenfor menneskerettighetene som gjør det fullt mulig å ta vare på sikkerheten til norske folk. Sleike Knut Arild Hareide imamer opp etter ryggen? Nei. Er det greit å ha en innvandringsminister som sier ja til alle spørsmålene her, mens du sier nei? Det er forskjell på Fremskrittspartiet og Høyre i en del av innvandringspolitikken og i en del av integreringspolitikken. Det har det alltid vært. Og i en valgkamp så er det helt naturlig at Fremskrittspartiet også fremmer sine primærstandpunkt, sånn som alle andre partier har gjort som har sittet i koalisjonsregjeringen. Men det er mange som har etterlyst ditt lederskap, Erna Solberg, nå sist i forbindelse med Sylvi Listhaus tur til Rinkeby i Sverige. Noen mener at du burde ta sterkere avstand fra det, men du kunne jo også ha stilt opp, sånn som Siv Jensen gjorde for sin statsråd, og si at Sylvi Listhaug har min fulle støtte. Når Sylvi Listhaug presenterer FRP's politikk, er det naturlig at hun har sin støtte fra partilederen. Når hun presenterer regjeringens politikk, så har hun selvfølgelig min fulle støtte. Og den integrerings- og innvandrings- og integreringspolitikken Sylvi Listhaug fører som statsråd, det er regjeringens felles politikk. Og når hun reiste til Sverige, så var hun på besøk som statsråd i den norske regjeringen. Nettopp. Og da er det vel naturlig at du som leder for den norske regjeringen står fullt og helt bak det besøket? Jeg står fullt og helt bak at hun reiser på besøk til Sverige for oss, men jeg har sagt at alt hun har sagt der er ikke nødvendigvis ting som jeg er enig i. Men bør du ikke være enig med din egen statsråd? Det er veldig mange som i valgkamp opplever at de statsråder mener ting på sitt område også, som ikke nødvendigvis er regjeringspolitikk. Det må ikke være sånn at det skal være andre regler for Sylvi Listhaug enn det er for alle andre politikere i Norge. Og når SV og Senterpartiet drev valgkamp i 2013, så var det jo ikke bare regjeringens politikk de snakket om. De snakket om sine partiers politikk. Men Sylvi Listhaug drev jo ikke valgkamp i Rinkeby, sier hun. Hun hadde jo med seg
departementets folk, og hun, det var ambassaden som stilte opp. Da var hun på en reise hvor hun var for å undersøke, se forhold og lære om forholdet. Det var leit, synes jeg, at den svenske regjeringen avlyste møte med henne, som hadde gjort at den svenske regjeringens synspunkter også hadde vært med i den biten. Synes du også det var leit at både nåværende og tidligere statsminister i Sverige kritiserer Sylvi Listhaug og det besøket for å være valgkampstøtt? For å si det sånn, jeg har opplevd så mange ganger at svenske forhold er brukt i norsk politisk debatt, at det ikke er unaturlig at de nevner også norske forhold i en svensk debatt og en svensk politisk debatt. De som mest har brukt svenske forhold i norske politiske debatter opp gjennom årene, er Arbeiderpartiet, som kontinuerlig har brukt tid i valgkamper på å forsøke å klistre oss til det konservative regjeringer har gjort i andre land. Men har du kontroll på folkene dine? Ja. Det er jo det folk spør om. Ja, men jeg tillater faktisk politisk diskusjon. Et av de viktigste grunnlagene for å få til samarbeid, det er faktisk at man aksepterer at alle partiene får lov å snakke om de unike sakene for de partiene. Hvis ikke, så har du ikke samarbeid. Kristelig Folkeparti mener det kan være lurt å skille innvandringsministeren fra integreringsministeren, sånn som det var før. Kan du vurdere det? Ja, jeg mener at det er noen forhold som gjør at det er bra å se sammenhengen mellom dette og ha en egen minister. For jeg tror at det er viktig å se hvordan integreringen blir i Norge i sammenheng med hvilke krav og hva vi stiller med en gang de kommer til landet. Så min erfaring er at det er faktisk bra å se sammenhengen i dette. Så Sylvi Listhaug sitter trygt i fire nye år. Jeg har vært statsråd med ansvar for dette, og jeg vet ganske godt hvor viktig det er å se akkurat hvordan vi behandler folk med en gang de kommer, til hvordan integreringen blir videre. Du er en populær statsministerkandidat, Erna Solberg, og alle de borgerlige, de vil samarbeide med deg. Men la oss se litt på de staurene du skal bære. Universitetet i Bergen har et velgerpanel som viser at Venstre og KrF-velgere, de misliker FRP mest av alle partier. Og misnøyen den er gjensidig, langt over halvparten av FRP-velgerne liker hverken Venstre eller KrF. Og så misliker faktisk Venstre og KrF-velgerne hverandre mer enn de misliker Arbeiderpartiet. Det betyr vel at du ikke helt har lykkes i dine 4 år som brobygger? I løpet av disse 4 årene har vi lykkes i å skape mye god politikk for Norge. Vi ser det nå når sykehuskøene går ned, når ledigheten går ned, når veksten er tilbake igjen i norsk økonomi, når vi har sørget for at flere barn går gjennom videregående skole. Så resultatene for fellespolitikken mellom disse 4 partiene er viktig. Men, vi har en stor satsing på fattige barn. Ja, nå er jeg sikker på at du skal ta hele lang liste, og poenget med det er å si det, det er at det er sånn at et samarbeid bygger på en respekt for at alle 4 partier må få gjennomslag for saker som er viktige for de partiene. Men konklusjonen til to av de 4 partiene som samarbeider og kaller seg borgerlige, eller som dere kaller borgerlige, det er vel litt ymse det altså. Men to av de partiene, de sier at de vil ikke samarbeide med Fremskrittspartiet. Ja, men, og det er også uklart om de vil være med på noen samarbeidsavtale igjen. Men på borgerlig side er det sånn at vi er avhengig av alle 4 partier. Det betyr at man skal finne løsninger mellom de 4 partiene i hovedsettet av saker. Og det er et faktum som enhver borgerlig regjering skal må bygge på. Hvis dere får flertall på borgerlig side, vil du prøve å få til en samarbeidsavtale med KrF og Venstre da? Da mener jeg at det viktigste vi gjør er at vi setter oss ned og snakker sammen om hvordan vi skal få til samarbeid om politiske saker. Om det blir en avtale i den avtaleformen vi har i dag eller andre, det er jeg helt åpen for. Men den grunnleggende erkjennelsen av at alle disse 4 partiene får få innflytelse på utviklingen i Norge, er gjensidig avhengig av hverandre, det er viktig å ha med seg. Men hvis Venstre og KrF ikke vil være med på noen samarbeidsavtale, kan de likevel stille krav? Vi har hørt det på Dagsnytt nå senest i dag om for eksempel Lofoten-Vesterålen. De setter dette som ultimatum. Men hvis ikke de er med på noen samarbeidsavtale, så kan de kanskje stille noe ultimatum heller? Forresten, de kaller det ikke ultimatum, bare så jeg har sagt det. Men det er det viktigste kravet som skal på plass, sier de da. Det er ingen på borgerlig side som har stilt ultimatum til hverandre. Men det som er viktig, det er jo at... Men det virker ikke, så de har lyst til å samarbeide uten at det er på plass. Ja, men det er jo et faktum at det vil alltid være viktige saker som man må ha gjennomslag for å få til samarbeid. Men nå ser du jo nettopp samarbeid, og det betyr at det er en erkjennelse av at vi faktisk må finne til felles grunnlag for å samarbeide. Om det
vi gjorde sist gang var å lage en avtale som var ny i norsk sammenheng, som har gjort at vi har forpliktet oss til alltid å gå til KrF og Venstre først, og de har forpliktet seg til å forsøke å få til et statsbudsjett med oss, men det er ingen garanti for at vi får til løsninger sammen i den avtalen. Men er det et mål for deg å få en sånn avtale? Målet mitt er jo alltid å få alle fire til å sitte i regjering, og det kommer alltid til å være mitt overordnete mål, og så blir alt annet underordnet i forhold til det. Hjertelig takk, Erna Solberg. Det var det vi rakk i denne utspørringen, som for øvrig er vår siste før valget, som da er om en uke. Om en uke, om tirsdagen, så våkner vi opp og vet om du får fortsette i fire nye år. Men følg endelig med på Politisk kvarter uansett, for vi skal ha sendinger hver dag, både før og etter valget. Mitt navn er Lilla Sølhusvik. Takk for i dag.